Seven Seconds. Seven Seconds var litt sånn drømmesituasjon, egentlig. Fordi altså, meg og Simen, vi trengte en låt til plata. Og han har snakket med Simone, som er frontfigur i D-Sound. Og spurte om hvis hun vil bidra med en låt på plata mi, ikke sant? Og for meg var dette var veldig stort, fordi jeg har vært fan av Simone og D-Sound helt siden jeg kom til Norge for første gang. Alltid digga musikken deres og stemmen hennes, og ja, jeg har vært stor fan, rett og slett. Så hun er en fantastisk artist som, ja. Og så, hennes tidlige versjon av sangen var litt mer sånn akustisk pregg, med gitar, litt sånn avslappet vibe, på en måte. Og det jeg gjorde, jeg siden vi måtte ha det piano-biten gjennom alle sangene, da lagde jeg en litt sånn Bruce Hornsby-aktig riff, som går under hele tiden, og det går litt sånn. Og hun likte det veldig godt. Da utviklet vi sanger derfra, og så ble det en veldig bra poplåt. Jeg tror ble det så bra at hun faktisk ble med på koret, til og med på den. Og dette var, som sagt, veldig stort for meg, og jeg kan bare si Simone, tusen, tusen hjertelig takk. Dette har vært stort for meg, og I really look up to you. I fell in seven seconds, ooh, I'll never stand again.